Alt er fullført. Alt er komplett. Havet skyene som gir regn er fullført. Elvene som renner. Oksygen så vi kan puste. Og jorden som kan dyrkes og gi oss mat. Trærne vokser, blomstene spirer og fuglene flyr. Ingen dyr er ikke ferdig utviklet. Det mangler ikke øyne eller hjerne eller noen ting. Alt er perfekt skapt. Men kommer det til å vare evig? Et økosystem er et samfunn som er koblet sammen for å hjelpe hverandre til å overleve. Det kan være stort eller lite. Vi har telt opp 2 millioner dyrearter på jorden, men det finnes flere. Kanskje 10 millioner, det er ikke et vilt tall. Men det kan faktisk hende at vi nærmer oss 100 millioner dyrearter på jorden. Mange arter gjør økosystemet i stand til å tåle epidemier og naturkatastrofer. Teorien til Robert Paine er at selv på global plan kan vi få fatale konsekvenser hvis bare en eneste dyreart forsvinner. Økosystemet med få arter er mer sårbart i dårlige tider. Fortsatt er det noen som tror på evolusjon, at det dukker opp flere dyrearter helt av seg selv, og at dette er et samspill er helt tilfeldig, og at det bare skjedde av seg selv. De tror det ikke var noen designer bak dette. I næringskjeden er forskjellige dyr avhengig av hverandre for å overleve. La oss si at alle biene dør. Da får vi altså et stort problem, siden veldig mange av de plantene vi spiser også vil forsvinne. Mange blomster vil også dø ut, siden honningbiene samler pollen og nektar fra hundrevis av arter. Albert Einstein sa at det forsvinner biene fra jordens overflate, har menneskene bare 4 år igjen å leve. Uten flaggermus til å holde insektsbestanden nede, kommer skadedyr ut av kontroll. Flaggermusen spiser 99% av skadedyrene som vil ødelegge for verdens matplanter. Min 4 år gamle sønn spurte meg, hvorfor skapte Gud myggen? Selv om den er irriterende, får vi finne trøst i at myggen er mat til mange sultne småfugler, samt er med på å stille sulten hos våre ferskvannsfisker, som i neste runde vi har gleden av å spise. Hva med ulv? Den er også bra for naturen. Den lever av hjortedyr og holder bestanden av rev og andre dyr nede. Uten rovdyr har vi ikke et økosystem som virker. I næringskilden er de forskjellige dyr avhengig av hverandre for å overleve. En sau, for eksempel, som kommer bort fra flokken, vil reagere med breking og prøve å lokalisere flokken, og uten en hyrde kan de ikke vaske seg eller klippe seg. Det er ingen sauer som tar lederrollen, så de trenger en hyrde. En sau vil også legge seg ned for å dø uten en hyrde. Hvordan har sauene overlevd millioner av år uten en hyrde? Ifølge evolusjonen så var vi aper. Hvordan har sauene overlevd? Eller var apene som passet på sauene? De hadde ikke overlevd i naturen av seg selv med så mange rovdyr. Vi har i dag fått færre isbjørner, og det fører til flere sel som spiser fisk. Og dermed må vi fange flere sel for å få nok fisk til menneskene. Hvorfor er vi egentlig så redde for at biene i isbjørnene kan dø? Fordi det er ingen oppegående mennesker som tror at de kommer tilbake av seg selv. Om alle isbjørnene dør ut, så er det ingen forsker som sier «Ta det med ro, om 100 millioner år så kommer de tilbake». Nei, ingenting oppstår av seg selv. Forskerne snakker om at det har dødd ut ca. 800 arter de siste århundrene. Men jeg lurer på hvor mange nye arter har kommet. Ingen liker å ta feil, men vi trenger ikke alltid ha rett i alle teorier. Det viktigste i vårt liv er hva vi sier til Jesus. Når jeg var 7 år gammel hadde jeg en drøm. Jeg så Jesus rett foran meg. Han sa til meg, «Jeg er veien, sannheten og livet». Derfor er jeg her i dag for å fortelle deg om at dette livet handler om Jesus. Du er skapt for relasjon med Gud, og uten det får du aldri fred. Uansett hvor håpløs situasjonen din er, så lenge du har luft i dine lunger, så er det fortsatt håp. Du spør kanskje, men hvorfor kommer ikke alle inn i himmelen? Jo, da vil himmelen bli akkurat like syndfull som her på jorden. Gud beskytter himmelen fra synd, så han vil aldri tillate noen mennesker med synd å komme inn i himmelen. Så den eneste veien til himmelen er å motta Jesus blod. Tro og bekjenn at han er Herre i ditt liv. Ta kontakt med oss om du vil følge Jesus. Abonner på min YouTube-kanal, så ses vi.